President. Den rød-grønne regjeringen har i flere år sagt at bekjempelse av organisert kriminalitet er en prioritert oppgave. Og Stortinget har gitt tverrpolitisk støtte til dette, men likevel ser vi at den organiserte kriminaliteten øker. Kripos, som er politiets spydspiss i kampen mot organisert kriminalitet, de beskriver utviklingen slik, og jeg siterer: Kriminalitetsbildet i Norge er preget av økt globalisering som har medført en tilstrømming av utenlandske kriminelle aktører og nettverk. Og utenlandske kriminelle grupper er i stadig økende grad involvert i organisert kriminalitet. Sitat slutt. Bakenfor dette litt byråkratiske språket er det en alarmerende situasjonsbeskrivelse Kripos gir oss. Politiet gjør en betydelig innsats på dette området, men etter Høyres mening kan ikke politiet løse denne oppgaven helt alene. Det ligger i sakens natur at bekjempelsen av organisert kriminalitet må skje ut fra en sentralisert, tverrfaglig og koordinert innsats på nasjonalt nivå. Organisert kriminalitet er samfunnsskadelig virksomhet. Fordi den er bygget opp rundt et fundamentalt fravær av medmenneskelighet, for eksempel knyttet til narkotikaomsetning, pengeinnkreving og prostitusjon. Videre er det store økonomiske verdier involvert, og vi ser at brutalitet er en viktig faktor for å skape lojalitet internt i miljøet og frykt hos omgivelsene. På den måten skaper miljøene arbeidsro for sin kriminelle virksomhet. NRK Brennpunkt den 2. mars viste på en skremmende måte hvordan 1% MC-klubbene effektivt bruker frykt som våpen. Og det kom fram at trusler og ulike former for press benyttes i forhold til også rettsvesenet. For hvert vitne som presses til taushet, blir det lettere for de organiserte kriminelle å fortsette sin virksomhet. For hver kommune som sitter stille og bare observerer utviklingen innen sine kommunegrenser, så vil gjengene og bandene bare forsterke sitt fotfeste i samfunnet. Kriminalitetsutviklingen i Norge er ofte en del av et mønster, hvor man først møter nye former for kriminalitet i Sverige og Danmark, og så 3 til 5 år senere møter vi de samme utfordringene her hjemme. I våre naboland har vi i lengre tid sett en alarmerende brutalisering og rivalisering i det organiserte kriminelle miljøet. Dette forsterker betydningen av at vi allerede burde ha hatt på plass en helhetlig strategi for å møte dette. På den måten kunne vi satt i verk brede forebyggende tiltak. Mens nå kan vi bli tvunget til å etablere en strategi som i hovedsak må konsentrere seg om brannslukking, fordi utviklingen allerede har innhentet oss. For å møte denne massive utfordringen er det ikke nok med ad-hoc-løsninger, gode intensjoner eller fagre ord. Vi burde hatt en overordnet strategi på plass for flere år siden. En strategi som involverer flere statsetater enn politiet. For eksempel toll-, avgifts- og skattemyndighetene samt Nav. Kommunene har også en viktig plass i en slik strategi i forhold til deres unike muligheter til å iverksette lokale tiltak. Næringslivet er også helt sentrale i en helhetlig strategi for å bekjempe organisert kriminalitet. Ikke minst for å etablere barrierer mot hvitvasking av penger. I det hele tatt er innsatsen for å hindre de illegale pengestrømmene en avgjørende faktor for å lykkes i denne kampen. Justisministeren har tidligere opplyst at Stortinget vil få en stortingsmelding om organisert kriminalitet i neste sesjon. Fra Høyre stiller vi oss undrende til at man ikke har startet dette arbeidet tidligere. Vi har over flere år sett utviklingen med at den organiserte kriminaliteten øker. Det har vært tverrpolitisk enighet om viktigheten av å bekjempe denne. Og Høyre mener derfor det er grunn til å kritisere regjeringen for at den ikke allerede har på plass en overordnet strategi. Dette dreier seg ikke om penger. Ikke fra statens side og ikke på dette stadiet. Først og fremst er dette snakk om at vi fra myndighetenes side må sørge for å organisere innsatsen mot samfunnsskadelig virksomhet. Derfor inviterer vi fra Høyre til et tverrpolitisk samarbeid om dette, for å etablere et robust bolverk mot organisert kriminalitet.